Ja, da er det sankthans da. Ja, så får jeg bare passe på litt her, ja da. Ok. Hei, hva er det du driver med? Jeg kan sove opp det. Du kan sove litt opp det, ja. Ja, det er bra. Hei, jeg skulle gjerne hatt noen bål, jeg. En bål, jeg. Trenger du noe kvitter? Ja, vær så god, takk. Nei, du er for sjøla, du må bruke munnen din. Nei, jo. Hæ? Jeg skjønner ingenting, jeg skjønner ikke ord hva du sier. Da tar jeg ut munnen min, jeg ser. Sånn. Hva sa du? Jeg sa at du er feit. Nei, hva sa du for noe? Da kastet jeg deg ut. Nei, men. Filer nå. Tullinger nå. Sånn. Opp, sånn, ja. Opp, ned. Jeg må bare snu det. Skal vi se her, da. Sånn! Jeg skal gjerne ha noen kvister, ja, til leirbordet min. Ja. Da tar jeg kvister i munnen. Fy av meg, det var nesten sånn tømmelgreie. Æsj, fy av meg. Da går jeg, da. Hei, jeg er en øksemann, ja. Eller viftemann. Sånn. Viftemann er jeg. Da slår jeg deg. Åh, deilig. Jeg slår deg hardt. Jeg bruker det. Og så smiller jeg til deg. Au. Ja. Jeg er viftemann. Jeg vifter. Åh, kan du vifte meg, ja? Ja. Sånn, da har jeg vifta deg litt. Åh, deilig å kjøle seg ned på en varm dag. Ja, ikke sant? Det er deilig det. Åh, fytti katta, jeg bæsja på meg igjen, jeg. Hallo? Er det noen som kan fikse blei på meg? Hallo? Hei. Jeg vil skifte blei. Skal du skifte blei på meg? Ah, nei. Jeg kan prøve. Æsj! Åh! Æsj! Store unge! Æsj! Fy! Sånn! Sånn. Å, takk. Ja. Go-go-gaga. Åh, nei, jeg har bæsja. Pappa, kan du bare skifte bleia mi? Ok.